Hallo alle sammen, velkommen tilbake til FNAF Security Breach Ruin. Vi har en oppgave, og det er å endre banen til disse gondolene oppe i catwalks over ruinene av det som, oi, og det som en gang var Monty Golf, eller Monty's Gator Golf var vel det egentlig het. Men den er ødelagt, akkurat som resten av Pizzaplex er sånn, så skal vi se på kamera og se om vi kanskje kan finne ut av hvor vi skal. Oi, her var det jo faktisk... Her var det faktisk kart med kamera på. Vi skal til, hvor er det vi skal? Vi skal til et sånt... skal vi dit kanskje? Fordi der er det sånn dings. Det er rett der, det er ikke det. Hei, kan vi deaktivere deg etter hvert? Jeg skjønner fortsatt ikke hvorfor vi skal liksom, deaktivere dem der, men kanskje de er spioner for nå. Oi, her er det tre. Da skruer vi av lommelykta fordi den er veldig lys, som vi har stadfestet allerede. Ok, hvor skal vi begynne hen? Vi begynner her, vi tenker det. Og så kjører vi den nesten helt opp. Kanskje ikke nesten helt opp, og så tar vi den. Nei, den. Sånn. Og så gjør vi sånn. Ok, vent litt. Nå må vi tenke litt her. Nå må vi tenke litt her. Jeg tenker ikke ved det. Og så drar vi alle sammen tilbake igjen. Gregory, jeg vet hva du sier for noe. Ok. Hvis vi får dem der, opp dit, og så gjør vi sånn. Da skjønner du. Tok bare litt tid å få det til, men vi fikk det til. Gjorde vi ikke det? Det gjorde vi. Da er det vel på tide å ta på seg denne fine maska vi har, er det ikke det? Og så skal vi se om vi finner en... vi skal se om vi finner en node. Vi skal jo finne no... Hva er det der borte? Det er ikke en node i hvert fall. Det er et hode. Vi skal ikke finne hode, vi skal finne node. Men altså... Ok. Hva var det vi gjorde for noe egentlig for å... Åja, selvfølgelig stemmer det. For da kan vi jo bare gå igjennom den, ikke sant? Der er sånn moder node. Fire stykk. Ja, ja. Ok, det går bra, det. Da har vi en node bortover her. Åja. Ja, det greiene der, det er glatt. Så hvis jeg går ut der sånn, så sklir jeg ned. Så vi må hoppe litt. Fant jeg ut. Så kan vi gå igjennom her nå. Nei, der er hodet. The floor is lava. Det er ikke det. Er det en node, eller? Altså, det er ikke en node. Det kan det ikke være. Fordi den flyter luft. Gregory, kan du være så snill og gi meg tid til å jobbe, vær så snill? Det er ikke så lett det greiene her, skjønner du? Skal vi se, der var en av dem der... Åja, ok, jeg skjønner. Inni... Ja da, det her er gjort før, vet du. Boof. Da var det greit. Da skjønte vi hva vi skulle gjøre. Det var ikke så vanskelig likevel. Og det der var det jeg gjorde da jeg skulle ta Monty. Ikke sant? Da skulle jeg skyte sånne baller opp i bøtte. Svær bøtte. Ok, men da hopper vi over her sånn. Og så hopper vi over her, for jeg tipper at den faller. Den gjorde ikke det. Så skal vi bort her, og skal vi se, ta på maske. Blir det en sånn... Nei, det ble ikke en walkway over der. Pakke. Datapakke, vi tar den. Sun pinata. Okidok. Ja vel, der er du, ja. Jeg glemte den. Da fikk jeg fikk en liten skvett. Bitteliten skvett fikk jeg der, faktisk. Så det jeg sa i, var det første episode, var det ikke det? Om at jeg ikke skvetter når jeg ikke er forberedt på en skvett. Da stemmer jo tydeligvis ikke det helt likevel. Er den tingen her nå da? Nei, det var bøtta. Ok, så vi skal over her, og så skal vi finne noden. Hvor langt er det vi må gå for å finne en node da? Herre Jemini på en pinne, det her var jo voldsomme greier. Men der har vi en sånn, eller et sånt target igjen. Der er det en gunner. Da skal vi skyte litt igjen da, skal vi se. Boof, og boof, og boof. Og det var det. Men gikk jeg bort dit og så, vent litt, er det der, betyr det der at det er noe, er det node der borte? Hvor er noden min? Ikke min node, men jeg skal ødelegge den i hvert fall. Altså, det gikk jo en ledning bortover her, sånn gjorde det ikke det? Det gjorde jo det. Vent litt, kan jeg gå over her? Ja, det kan jeg. Du verden. Da må du, der er det node, vet du. La meg deaktivere noden her, snill. Da blir deaktivert. En av fire noder. Fire noder, altså hele månen. Og der er det sånn der. Vent da, vi hopper over. Det var ikke så lurt å ta seg maska der. Jeg skulle ikke ha gjort det. Men vi starter faktisk her igjen. Ja vel, det er bra. Da er det ikke like nådeløst som i hovedspillet da. Men nå skal vi først ta den der, så skal vi finne sånne... Nei, vent litt, kommer jeg tilbake til samme sted nå? Ja, det gjorde jeg, vet du. Ja, men da er det greit. Ok, hvor er neste node hen? Vi må finne en node til. Hvis jeg var en node, hvor ville jeg gjemt meg da? Hvem vet? Her var det glatt. Ordentlig glatt. Skal vi se, her er det en nodeledning i hvert fall. Vi skal over her, vi.
Hva skjedde nå? Puke? How did I get over here? Teleport? With your own two feet, silly. If you're tired, why not take a brook? Jeg stoler ikke på at jeg kan ta med maska nå, så jeg bare gjør sånn, ja. Her kan jeg ta med maska. Og det var kanskje lurt, fordi nå kom den der dusten. Så vi dodget den der, for å si det sånn. Alright, nodesjekk. Nodesjekk. Skal vi se, går den her dit? Skal vi... Eller er noden bortover her? Jeg tipper den kanskje er bortover her, ja. Vi bare følger ledningen, så ser vi hvor vi havner hen. Der ligger noden. Noden ligger der. Der ligger noden. Yippie, nå har vi breacha. Hei. Kan du bare la meg jobbe i fred? Ok. Jeg skjønner ikke hvorfor den der skal være så... Hvorfor er den så... Hvorfor er den så gira på at jeg ikke skal få lov til å deaktivere noder? Der sa det pip-pip, betyr det at den er borte? Ja. Jeg vet ikke om det har noe med saken å gjøre. Men samme det, nå kan vi gå bortover her i hvert fall, fordi vi maner fram en hemmelig passasje, holdt jeg på å si, en hemmelig bro. Som jeg ikke helt skjønner poenget med. Hva er poenget med å ha en bro over der som går rundt hit, når jeg bare kunne gått rett over der? Nei, hvem vet. Vi skal i alle fall finne neste node. Er det noen flere ting vi kan gå over her da? Nei, hvem vet. Her er det nodeledninger. Og der er det en sånn gunner, da skal vi skyte litt igjen. Det skyter på deg, og på deg, og på jeg bomma, og på deg, og på deg. Jeg bomma, og på deg, og bomma, og på deg. Jeg bomma, og på deg. Jeg traff. Og så må vi vente på den der, men da kommer sikkert den der... Der. Poof. Jeg er ganske god. Av og til, noen ganger. Når ting fungerer som de skal, og jeg ikke er en dust. Hei! Ja, nesten en dust, det er sånn. Men ikke helt dust. Bare litt dust, nesten dust. Og det å være nesten dust er bedre enn å være fullstendig dust, for det vet jeg alt om. Men vi følger den ledningen der, for vi antar at den går til en node. Og vi skal tross alt finne noder her som vi allerede har blitt enige om, ikke sant? Unnskyld meg, er du en node? Jeg hadde vært en node hvis jeg var deg, for å si det sånn. Er du en? Du er en node. Ser du, jeg begynner å bli såpass god på noder at jeg kjenner dem igjen uten maska på. Ser du? Altså, ikke for å skryte, men jeg har blitt kontaktet av Norske Nodefinnere AS, det kjente firmaet som driver med det å lete etter noder og sånn i hverdagen. Wow! What a strange tunnel. Skal vi hoppe? Ja, vi hopper, og så går vi inn der. Og så, what a very strange tunnel. Jeg lurer på om det er lurt av meg å ta med maska. Hei, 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 hei. Nei, får du ikke tak i meg? Blir du... Ja, det var det jeg skulle... I took care of it. This area is safe now. Nei, men takk skal du ha, Helpy. Det var veldig helpyfull. Sånn for alltid? Eller bare her? Her lyser det en sånn... Her er det sånt merke som sier at jeg ikke kan ta av meg maska, og det er kanskje lurt, fordi det hadde vel antakeligvis deva. Men ja, ja, vi går inn her, og så ser vi hva som skjer. Så betyr... Det er en node. Om jeg har noen gang sett en node, så er det en node. Så nå har vi deaktivert 4 av 4 noder. Hipp, hipp. Og så går vi og tar den datapakka der, og så ser vi hva slags... Ellers kan vi bare falle ned der, det går jo også an, selvfølgelig. Ok, da skal vi ta den datapakka der. Hopp, og så tar vi den. Hva får vi nå? AR Golden Something Glam Chica Plush, ja. Okidok. Men da kan vi gå opp her, kan vi ikke det? Det kan vi. Og da kan vi... Skal vi deaktivere det? Ja, vi gjør det. Sorry, jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det her. Men... Det er et eller annet i kodinga i maska her som sier at jeg bør gjøre det. Nå skal vi avnode modernoden, men nå er jeg spent på, er det sånn da at den der kanin-saken... Vent litt, var det meg eller var det den? Ok, nå må vi planlegge her. Det er ikke lurt å bare kjøre en sånn tvers gjennom, eller er det det? Jo da, det er det. Se nå. Sånn. Og så sånn. Og... Sånn. Ikke noe problem, som de sier. Hva skjer nå? Da forsvinner... Da, ja, ikke sant, for da kan jeg... ikke sant. Nå skal jeg bare løpe rundt med den maska jeg er på, fordi både Helpy og Gregory sa at den der kanina ikke kommer nå, så kan jeg egentlig bare gå rundt med den maska her hele tiden, da. Jeg liker den maska her, den er fin. Det er min maske. Jeg vil aldri ta den av meg igjen. Eller skal jeg... Eller er det nå jeg skal bort hit og ordne? Nei, litt. Skal jeg omprogrammere noe her nå? Nei, eller skal jeg bare hoppe opp i den? Jeg skal tydeligvis bare hoppe opp i den, skal jeg ikke det? Jo da. Ok. Away we go, alt det greiene. Ja, se på det her.
tidens tann, altså den er grusom. Ok, ha det Gator Golf, jeg tror vel, jeg håper ikke vi ses igjen nå. Begynner å bli litt lei av det stedet her, så nå har jeg lyst til å komme meg til Roxy Raceway nå. Ja, kanskje, kanskje vi skal til Phaser Blast da, vet du. Besøke alle de stedene som, hva var det? Nei, det var den som stoppet, ja. Ikke vær så, ikke vær så skvetten, Agit. Herregud. Ta det litt med ro. You did great. Jeg vet. Getting closer. How do you know? How are you doing any of this? I'll explain it all when you get here. Ja. That thing is here again. I gotta hide. Save me, Cassie, please. Ja, jeg skal gjemme deg, Sylvie. Jeg skal redde deg. Du får gjemme deg, og så skal jeg redde deg, eller noe sånt. Ok. Oh. Nå får vi sånn loading-ting her også, da. Hvorfor det, egentlig? Altså, ja, ja. Nei, jeg skjønner hvorfor, altså, det er jo... Jeg er vokst opp, altså, jeg tilhører den generasjonen som begynte å oppleve det her loading-fenomenet. Altså, gamle PlayStation 1. Du, verden. Jeg brukte nesten mer tid på å se på loading-skjermer enn å spille selve spillet, vet du. Alright, hva venter her? Pappesker. Akkurat det jeg hoppet på. Hvor er vi i verden nå, egentlig? Vi er ikke på pizzabakeri, er vi det? Nei, det er jo kjøkkenet, du. Jeg vet ikke om det her er et sted vi var i Security Breach, ja. Kanskje? Nei, hvem vet. Noen vet sikkert. Men det spiller ingen rolle, for vi skal ta denne tingen her, ikke sånn? Så skal vi ta Point Fast Branch og bla bla. Vi får bare utnytte det faktum at de går saktere tilbake igjen. Det der var en veldig, veldig smart løsning av meg, synes jeg. Oi, hva skjer nå? Satte jeg i gang en sånn søppelfylling, eller... Det er vanskelig å si, vet du, fordi at alle rommene, alle stedene i Pizzaplex ser jo nå ut som... Åh, stakkars deg. Alle stedene her ser jo nå ut som søppelfyllinger, ikke sant? Skal vi deaktivere? Hvorfor snur du deg vekk fra meg? Er du redd for at jeg skal deaktivere deg eller noe sånt, eller? Du snur deg mot meg i AR, og når jeg tar den av meg, da snur du deg vekk, for du vil ikke se på meg, er det det som er greia? Har jeg gjort deg noe, kanskje? Ok, jeg har deaktivert tre av kompisene hans, da. Eller hennes, eller dens, er vel mer riktig å si her. Jeg deaktiverer deg også da, så du får være med i klubb. Igjen, jeg vet ikke hvorfor jeg... Chica? Jeg hørte Chica, jeg. Det var ikke bare jeg som hørte Chica der. Gregory, og take you to your parents, og alt det tullet der. Ja, der var du hjemme, du. Ja vel, men da klatrer vi opp her, vi. Jeg har ikke lyst til å høre Chica i hodet mitt, skjønner du. Nei, en sånn til. Ja, ja. Why not? Så tar vi den først. Og så tar vi den helt opp. Og så tar vi den, og så... kommer vi helt opp der. Og så tar vi litt til på den. Og så litt til på den. Og så tar vi den. Kan være at det... Jo da, det går fint, det. Ser du? Logikk, vet du. Logikk er logisk, som det heter. Så hvor skal... Ah, ok. Hvor skal vi? Ja, vi skal opp denne vel... Nei, vi skal ta den, skal vi. E to use, da skal vi sikkert sette i gang den der samlebånden eller sånn, så skal vi opp på den der greia, og så skal vi bli fraktet inn i en trash compactor eller sånn. Da begynner vi som vanlig med den lengste. Som vanlig, i hvert fall gjort det en gang før. Så tar vi den. Sånn at den kommer opp dit. Og så fortsetter vi litt på den. Så tar vi den. Og så... Kaboom! Og da tror jeg jeg satt i gang noe forbrennings-cutscene. It's a cutscene. Hei, Chica. Hvorfor er du der? Hvorfor var hun der? Hvem vet. Nå skal vi inn her. Skal vi sette oss på samlebånd, og skal vi bli fraktet inn i forbrenningsommen. Det blir gøy. Det er varmt og godt der, sier vi. Da kommer vel Chica nå, da. Hvordan våger du å sende meg inn i forbrenningsommen, sa Chica. Se nå. Ok, det skjedde ikke det jeg trodde kom til å skje, men... Kan ikke alltid ha rett som... Jeg legger merke til at hver gang jeg forventer noe, så skjer det ikke, men hver gang jeg ikke forventer noe, så skjer det. Det er kanskje det som er litt av meningen her også, at man skal liksom forvente noe, så skjer det ikke, men ja. Vi tar på maska nå, hvertfall, for de skal gjennom her. For jeg så han drev og så... Cutscene? Cutscene? Ja, der var du igjen, ja. Er det noe mer vann igjen i denne vannkjøleren her, eller? Hei! Got kicked out of the Vanny network. You said you got rid of that rabbit thing. What happened? Looks like the entity has bypassed my signal jammer and activated one of its own. Så jeg må ned dit og... Ja. Skal at den spretter den, om du kan bare skutte den herfra.
Etter bystanders, jeg gjør inn, blablabla, venue. Så jeg får ikke gått inn, jeg får ikke tatt meg maska så lenge den aktiv, så da må jeg ned og deaktivere den da. Veldig enkelt. Ellers må jeg bare gjøre noe her. Vi gjør noe der først. Nå var jo alle lange. Hva skal jeg gjøre det da? Neida, det går helt fint det. Som sagt, det går helt fint. Så skal vi inn her. Noen kjempestore muffins. Og så cuts inn igjen. Det kikker igjen jo. Skal du repareres, Chica, eller skal du smeltes om til noe nyttig? Du skal i hvert fall ned dit. Hva? Excuse? Excuse? En kjempe-excuse, liksom? Hva? At det var? Skal jeg bli jaget av muffins sånn, eller? Nei, du, ikke se sånn på meg. Du er bare en muffins, ok? Ikke tro du er noe. Altså, bortsett fra en muffins da, selvfølgelig, fordi... Det er det du er. Du kan tro det er muffins, for det er det du er. Muffinsen følger meg med øya og fortsetter å se på meg, selv om jeg ba dem å ikke se på meg. Hva er det for noe tullete greier? Det er noen typisk muffins-tankegang. Nei, der er... Det er Chica, jo. Skal du spise søppel, Chica? Jeg vet jo at du er så glad i det. Så... Hei! What you doing there, Chica? Skal jeg egentlig... Løpe fra Chica. Altså, er det meningen at hun skal ta meg, eller er hun der bare for... Ah, Chica vil ha muffins. Når Chica vil ha muffins, så skal hun få muffins. Der er du. Hun har i hvert fall mistet nebbet sitt, da. Det er helt tydelig. Ok, vi bruker den, vi. Hvor skal vi bruke den? Der står jeg, og der står... Please push the flashing intercom button. Ja vel. Ja, det var lurt. Nå kommer Chica rett mot deg, gjør du ikke det? Hva skjer nå? Hva skjer? La oss se hva som skjer nå. That's my voice. Der kom Chica, gitt. Det var lurt av Cassie, synes jeg, bare... Gregory, her er jeg. Jeg vet at Chica står 2 meter foran meg, men jeg bare gavler deg løs uansett. Nepe. Men jeg sa det da. Jeg sa jo det her i første episode, sa jeg ikke det? At jeg er sikker på at Chica kommer til å jage meg etter hvert. Det er kanskje ikke så lurt av meg å begynne å ordne med den der kameragreia der, og begynne å gi bort posisjonen min ved å drive og gavle inn i en sånn der... intercom sheet, men jeg må gjøre noe. Kanskje jeg skal snike meg forbi og inn der og bort til den der tingen. Fordi nå sitter du der og spiser søppel, gjør du ikke det? Du kan fortsette med det, så kan jeg gå bort her, ja. Hva er det for stuff? Weird battery acid? Det er ingen måte jeg får nær det. Dammit. Det var for enkelt, ikke sant? Skal du ikke bare presse meg gjennom her? Det er sikkert liten og nett nok til å gjøre det. Tydeligvis ikke. Men nå som Chica bare sitter der, kan jeg da sette i gang den der intercom-saken, eller... Skjer det samme, da? Eller kan jeg snike meg bak og rundt der, kanskje? Du sitter og ser bak seg også, gjør du ikke det? Chica, Chica... Ok, det funket dårlig. Så da setter hun seg ned der og begynner å ete søppel, as one does. Og så venter vi bittelitt, og så kjører vi i gang denne intercom-saken. Push the flashing intercom button, så får vi se, da. Da reiser hun seg opp. Da exiter vi, og så løper jeg min vei. Hey, that's my voice. Nei, la meg... herre, det der var smart. Det er ikke sånn at Chica kommer og tar meg nå, skjønner du? Nepe, kan jeg sette meg her? Det er så lurt. Når Chica kommer, er på vei mot meg, og så... Nei, da skal vi ha sånne store sånne greier på skjermen, sånn at du driter deg ut, eller noe sånt. Da står du der, gjør du ikke det? Og så går det din vei, gjør du ikke det? Du gjør det, vet du. Åh, vent litt. Tror kanskje det er sånn at hvis jeg bytter kamera der, og så trykker jeg på intercom. Sånn. Og da... Ja, for da går det jo dit, ja. Ok, hva er pointet med det da? Jeg får jo ikke akkurat gjort noe. Jo, jeg kan gå forbi der og bort dit, og så rundt sånn. Og så sånn. Og så satser vi på at Chica ikke ser meg. Ikke sant? Gjemmer vi oss her. Og så kan du bare gå tilbake igjen. Og så kan vi gå rundt. I'm so smart, maybe. Kanskje. Kanskje jeg er smart. Jeg er litt smart. Og så setter hun seg ned og spiser igjen, og da kan vi snike oss rundt der. Sånn, ja. Sett deg ned og spis. Kos deg med søpla di. Så skal vi rundt her. Inn her før... Åja, hei du. Inn her da. Der skvatter jeg litt, vet du. Hvorfor er du... Nei, men... Der skjedde ting såpass fort at jeg ikke helt fikk med meg hva det var. Hvor det var, når det var.
hvem det var. Det var Chica, men jeg vet ikke hva det er. Ikke sant? Det, alt det jeg sa der var lett å forstå. Så, sånn er det. Så vi er i Muffinsland nå, altså. Ja vel, jeg visste ikke at det var Muffinsland her inne en gang. Jeg. Men det er greit. Vi skulle, altså, det var jo dit vi skulle, ikke sant? Vi skulle ta den. Ta den. Og hva skal vi gjøre med den? Hvordan får jeg deaktivert den? Skal jeg kaste muffins på den eller noe sånt? Eller så kan det jo bare være at jeg skal press E to use, da. Det går, ja. Kan jeg det? Jeg kan det. Da har jeg reparert alt sammen. Og muffins trynet sine øyne lyser fint og rosa, sånn som de skal gjøre. Eller noe. Ja, der kommer du, ja. Da tar jeg av meg maska. Altså, så lang tid tok det. Men kan ikke den der tingen bare aktivere den dingsen der inni glitch-verdenen sin når jeg er utenfor maska? Går ikke det an? Eller er det sånn at den er helt sånn maktesløs til å gjøre noe som helst, med mindre jeg har på meg den maska? Men skal vi se, jeg så noe gøy her inne, så nå regner vi med at den er borte, så kan vi snike oss gjennom, vi kan ikke det. Nei vel, jeg så en sånn pakke bak der, så må vi gå gjennom hele dritten her da. Hold E to use? Er det, åja, oh, det er en, jeg fant en node før jeg visste at vi skulle finne noder. Ja, nei, jeg vet at du er her, da tar jeg meg den. Du, slapp av, jeg bare deaktiverer noder, som vanlig. Det burde ikke være så veldig vanskelig for deg å skjønne hva jeg driver med når jeg har på meg den maska der. Nå sa det pip-pip, da tror jeg du er borte. Det er du. Det er bra. Så jeg har funnet en node i hvert fall da. Og jeg vet ikke hvor modernoden er engang, men jeg fant en av barnenodene da. Chica Lunchbox. Den kan jeg få bruk for. Skal vi finne neste node uten å finne en moder... Nei, men gi deg nå da, ditt nek. Jeg får ikke tatt av meg. Jeg får ikke tatt av meg maska. Nå fikk jeg tatt av meg maska. Hvorfor det? Hvorfor fikk jeg ikke tatt av meg maska der borte? Har nok de... Oh, shit. Nå er Chica her plutselig nå. Hvorfor det da? Hvorfor er du her nå, Chica? Hva er pointet med det? Hva er pointet med det egentlig? Hvor ble du da? Var du ikke akkurat der? Var ikke Chica akkurat der? Sånn typ... Her. Og ruslet rundt omkring. Og så snudde jeg meg og så var det borte. Jeg må si, jeg skjønner ikke helt... Det greiene her sånn. Men vi må finne modernoden, vi vet du. Her er det sånn der glitchy... Møkk-glitcherten. Ja, vi kan... Ja, stemmer det. Jeg så jo det i stad, at vi kunne gå gjennom her. Så... Der er det... Bortover her er det node. Der er det... Nei, det er ikke noden, det er modernoden, det. Ok, men da kan vi jo følge den her, for vi har deaktivert én node allerede. Og den... gi nå trynet ditt, da. Gi... Hæ? Gi trynet ditt? Ja, hvorfor ikke? Skilt inn på do! Det skal vi deaktivere, skal vi ikke det? Igjen, jeg vet ikke hvorfor. Kanskje jeg får en achievement, vet du, når alle de der er deaktivert. Da har jeg sikkert gått klipp av noen, så det er ikke så veldig farlig. Ok, vi skal finne en node til som er her inne. Hvor er neste node? Den er borte, det er et sted, ja. Nei, men i all verdens land og rike, da. Det er hele tiden. Hele tiden, aldri i fred, vet du. Ok, vi prøver igjen. Hvor er noden? Noden er der. Det er en søppelkasse. Søppelkasse node, den tar vi nu. Nude. Nei, ikke nude. Nod. Og så kom du igjen, ja. Nå tar det jo ikke lang tid i hele tatt. Jeg får ikke vært inne i AR i mer enn 10 sekunder, og så kommer den. Makan. Ok, men vi skal i hvert fall tilbake hit. Og gjennom her. Så er det en node til, og den er inne på badet. Det er den søppelkassa der. Nok en søppelkassenode. Mm-hmm. Sånn. Da var det alle, var det ikke det? Jo, det var det. Og så kommer du... Og så skal jeg ta med maska. Og så tar vi den noden der. Modernoden. The modernode. Skal vi se. Da blir det... Kan du slutte å være der når jeg skal... Jeg tar med maska. Jeg tar med maska. Jeg tar med maska. Jeg får ikke lov til å ta med maska. Hvorfor får jeg ikke lov til å ta med maska? Og så kommer Chica der, og så... Ok, det der var ganske dumt, synes jeg. Når jeg står og finner ut hvordan jeg skal breache modernoden. Så kommer kanina, og så får jeg ikke lov til å ta med maska. Og når jeg først får lov til å ta med maska, så står Chica der, så jeg er jo sjanseløs uansett. Jaja, nei, men da må vi finne en annen løsning på det. Modernode. Deaktivere modernode. Ok, da gjør vi... Åh, er det målet. Den her var ikke så enkel. Var den det? Eller var den egentlig veldig enkel? Nei, vent litt da. Sånn. Shhh, hysj på deg. Hysj på deg, og så... Ja, og så må vi få lov til å komme oss vekk herfra, ikke sant? Og så gjemmer vi oss, for da kommer vel Chica også, da. Nei. Gjorde ikke det, gitt. Så det er litt sånn tilfeldig når Chica plutselig dukker opp ut av ingen steder. Det er jo greit, det er sikkert. Da må jeg være litt mer sånn on my toes, som det heter.
Skal vi deaktivere deg også, eller? Det her egentlig litt sånn uhjelp? Litt sånn humanitær arbeid, at disse reklameskiltene, faktisk disse wet floor-skiltene er... altså, de henger jo bare rundt her og gjør ingenting. Det er jo ingen her. Det er jo ødelagt. Så kanskje de egentlig har lyst til å bli deaktivert, sånn at de kan slippe å kjede seg så mye. Nå sier meg at jeg kan gå gjennom her hvis jeg tapper meg maska. Jeg kan gå gjennom der hvis jeg tapper meg maska. This is good. Oh, hello. Hvor er jeg nå? Upper East server room. You should be safe from the entity here. Jo, det, men det er bra. Men noe sier man at jeg ikke kan... Nei, jeg kan jo ikke ta med den. Skal vi si, don't worry about the bad entity in here. Seek comfort knowing they won't be able to track you down, at least for now. Ok, electrical system, stay care. Uh-huh. Og lobby. Og Monty Golf, og cupcake, og... Altså, hvorfor har jeg ikke hørt om... By deactivating the parent nodes, you have restored power to the east side of the Mega Pizzaplex. If you deactivate all the parent security nodes in the west, you should be able to reach your friend under the Roxy Rageware. Så det er flere noder å deaktivere, altså. Selvfølgelig... det er flere noder å deaktivere. Selvfølgelig er det flere noder å deaktivere, det er jo det spillet går ut på. Men da tror jeg vi tar oss og fortsetter nodejakta vår neste gang, ja, og så ser vi kanskje vi møter andre kjenninger. Altså, hvor er Freddy? Kom ikke her og fortell meg at vi ikke kommer til å møte Freddy. Kanskje han henger sammen med Gregory nede i Roxy Raceway, vet du? Og så... ja, jeg vet ikke, da hadde han vel mistet batteriet sitt, og da hadde det jo ikke gått så veldig bra, men... ja, ja, vi finner sikkert ut av det også. Roxy er helt sikkert der, vil jeg tro. Men da har vi en plan, og som vi husker fra forrige gang, planer er til for å gjennomføre. Så til neste gang, tusen takk for at du så på. Som alltid, så ses vi i neste video. Ha det bra!